Alvar! You have got to be shutting me. Are you shitting me? Come on, little cherry curry. Cherry curry, curry, curry. Take it, take it, take it, take it, take it. Come on, little chicken nuggets. Come on. The curry. Jeg må lukke en døra, så jeg ikke roper ut. What does the fox say? Mjamma, mjamma. Hva er det du har gjort i dag, Christer? Spis pizza. Du kan drepe han tidlig. Oi, win game. Nei, win lane, win game. Jeg sa drepe han tidlig, jeg sa ikke. Ok, go win lane, yes. Du sa det ikke, det er GG. Nei, jeg sa drepe han tidlig. Gå inn for å drepe han tidlig, liksom. Greit, Alvar, jeg var tullet. Don't be pussy. Be a cunt. You pussy. I am totally a pussy. You should play Nidale, you fucking pussy. Don't be a pussy, be a kitty cat. Fordi hun er en big pussy. Eller Rengar. Ja, Rengar. Sånn, ja. Du mente at det var katt. Ja, der. Nei! Åh, jeez. Power, save me! You are not savable. Jo, du kan jo rette meg nå! Men du, Alvar, hvorfor vidt du ikke? Hadde du vært der nå? Oh my god! Fra meg! Jeg kan ikke, jeg har ikke! Åh! No! Åh, jeg flashet for å ta skille der. No! Ikke mana. Åh, vet du hva? Det der var så fucking close. How to hit Q with Christer 1-1. Kom på da. Ja, men han demer jo 2 sekunder før du kommer da. Nei! Bra. Åh, det smitte! Speed! NEI! Ja, good. Så skulle du smite den, you bitch. Fuck you! Stop taking my kill! Yeah! Tia sist. Jeg måtte ha den, jeg er 5-5-5. Ja, du har bare kill steals. Jeg tror ikke du har en eneste kill, du har tatt alene. Hva snakker du om? Det er lettest. Det er... Du har 5 kill steals. Nei! Jo. No. Braun? Braun, Braun! Jeg kommer. Han hadde seriøst én HP når jeg er ferdig. Jeg hadde klart ikke å drepe han. Ja, da, ok. Det er useriøst. Det er fucking KS. No! What the fuck? Du har lag på KS-kister, du klarer ikke å drepe han, tenk på det. It's not your thing. Det var så fucking close! But was it though, really? Gaga! Det var bare på grunn av meg. 6 KS, er det det? Så egentlig var det 0 kills. Oi, jeg hadde jævlig mye damage på champion. Det er 14 assist. Jeg hadde minst av alle. Du, det var det jeg gjorde for å la oss dit. Den damagen er KS damage. Det er akkurat det nok til å drepe folk. Egentlig hadde du 6 damage.
De hadde en HP igjen, og så one damage. Ja, one damage. Den siste. Ja. Ja, men sånn du feis på han, så døde han. Yes.